Se der, ja. Da vi direkte inne ifra Solfrids kontor. Koselig å se at, ja, at vi kan samles på en onsdag formiddag. Bare foran en skjerm, liksom. Jeg vet det flere av dere da, som ga beskjed om at nei, vi vil veldig gjerne se, men vi har holdt på med andre ting, og det er det jeg glad for. Jeg glad for at du ser når du kan. Rett og slett. Det er ikke så, selvfølgelig er det koselig å se at folk er på samtidig. Det er kjempegøy. Men ikke stress da. Vær så snill. Men det er, og det er koselig å få kommentarer og diverse sånn, og det er koselig å se at du er her. Og når jeg sitter sånn, så ser jeg jo at det kommer inn. Jeg ser liksom antallet folk som klikker seg inn da, og det er, jeg må jo si, jeg synes jo det er litt moro. Og litt overraskende hver gang å se at det er så mange. Den forrige som jeg sendte, det tok liksom ikke så lange tida, så var vi plutselig langt over 500 stykker som liksom hadde klikket seg innom da. Det betyr ikke at alle sammen ser, men det betyr at det er noen altså visninger da, rett og slett. Så i dag har jeg valgt å være inne på mitt eget kontor. Ikke la deg forstyrre av alt kaoset bak meg. Det var sånn det ble best lys, rett og slett. Kanskje du skjønner at jeg er glad i bøker. Jeg er veldig glad i bøker. Jeg skal ikke påstå at jeg har lest absolutt fra perm til perm alle bøkene bak her. Men nesten. Og det er så mye spennende lesestoff, og det er i det hele tatt. Det tar tid med litt sånn. Egen studier og bla bla. I det hele tatt. Nå bare småprater jeg mens jeg venter på at flere kommer på. Og jeg ser noen kjente og kjære ansikter der. Sånn, jeg skulle ønske jeg hadde mer tid. Så jeg kunne få rett og besøkt flere av dere. Og ja, i det hele tatt. Men overskriften min i dag, det var litt sånn fra meg, Meiesen og meg. For jeg tenker det at jeg synes fortsatt da, at det er litt sånn rart å sende på denne måten her sånn. Se på seg selv i skjermen, og, for det er jo meg selv jeg ser da. For jeg må jo se om jeg er i ruta, jeg kan liksom ikke filme alt mulig annet. Og det blir liksom veldig sånn, jeg vet ikke om det på en måte skal det være komfortabelt, kanskje. Jeg sa jo det at når dette virusgreiene var over, så skulle jeg slutte å streame, eller jeg sa at da skulle jeg liksom slutte å, for dette var liksom for en tid. Og så tenkte jeg, så jeg sa jo det da. Men da var det en del mennesker som sa det, at vet du hva, at det er faktisk veldig mange som sitter rundt omkring i Norges land som nå følger med, som ikke får vært på noen møter, som ikke får vært og sett det der hvor du er, som du ikke får hilst på. Og de har jo vendt seg til da, å ha en sånn sending innimellom. Jeg har visst noen følgere. så jeg tenker at jeg får fortsette litt til. Gi meg gjerne tilbakemelding om dere har lyst. Det kan hende at jeg kommer til å redusere til at det blir én sending, og så får dere heller se den to ganger. Jeg vet ikke hvis den blir bra. Så ja. Nok småprat. Det på plakaten da. Jeg klarer på nesa. På plakaten så står det liksom meg, Meiesen og meg. Og hvorfor jeg satt på det? Vanligvis så setter jeg liksom på sånne ting fordi at det er noe jeg har i tankene da. Og så må jeg ha kaffe, vet du. Så jeg tenkte på dette her med bruker vi egentlig nok tid på oss selv? Og nå stikker jeg vel nesa inn i et vepsepol, går jeg ut ifra. For kan du si det store og det hellige og det fantastiske og det flotte for en kristen er jo det at nei, vi skal være opptatt av alle andre. Ikke meg. Og vi skal være opptatt av Gud, vi skal være opptatt av Jesus, vi skal være opptatt av og absolutt alle andre rundt oss, at alle andre skal ha det bra, og alt mulig sånn forskjell. Og det er jo det er sant, det da. Men litt sånn, hva med deg og meg?
Hva med deg og meg? Er ikke vi viktige i den store og hele sammenhengen? Skal vi ikke vi være viktige for oss selv? Og det går an å ha to tanker i hodet samtidig, sant? Jo, det er en bit som sier at, vet du hva, at det, veldig mange er veldig meg, meisen og meg fra Meiestad og i det hele tatt, og er veldig selvopptatte, veldig selvsentrerte. Når du snakker med dem, så er det sånn, de er ikke interessert i å høre nesten navnet ditt en gang, for de er veldig sånn, veldig selvsentrerte om alt de har fått til, og alt det de har gjort, og alt det de har opplevd, og alt dette her. Og så når jeg snakker med sånne mennesker, så jeg elsker å høre om andre mennesker da. Jeg liker når de forteller om seg selv, og mange ganger så oppmuntrer jeg veldig sterkt til det. Så de kan ikke noe for det. Men når jeg møter dem igjen og igjen og igjen, og de har ikke noe annet interesse enn å snakke om seg og sitt, så tenker jeg de har et ekstremt stort oppmerksomhetsbehov. Og hvorfor har de det? Jo, rett og slett kanskje fordi at det er ingen som egentlig ser dem. Så de har behov for å gjøre seg bemerket. De har behov for å bli sett. De har behov for å liksom den der, se på meg. Ser du meg? Liksom. Og jeg tror det at det har vært en alt for sånn stor sånn hakkekyllingsmentalitet, den her janteloven, ikke sant? Den har vært infiltrert i alle slags systemer, i yrkeslivet, i skolelivet, i politikk, i menighetsliv, i hverdagslivet, så er det den her, den må ikke tro at du er noen ting. Du må ikke tenk på det en gang. Og ergo, så hvis det er noen som er flinke for eksempel til noen ting, så kan ikke, og nei, må ikke, skal ikke få skryt, nei. Og nei, for hvis du får skryt, nei, da kan det gå på huet på deg, og da blir du alt for stolt, vet du, så vi passer på å holde deg nede. Og det er en sånn, som da har vippet, så den vektskålen har vippet over i den andre enden, at du liksom, at det, hvis du har en mentalitet at det er noe du kan, og noe du er god på, da, så skal du liksom, helst være ydmyk. Du skal være så ydmyk at folk blir fornøyd når de kan holde deg nede i rekkene. Og du skal jo helst da være liksom, du skal være en blanding av moder Teresa og en sånn superhelt av et eller annet. Jeg vet ikke. Det er noe merkelig samfunn vi har da, rett og slett. Men vet du, Gud, han er jo opptatt av deg. Ja, han er opptatt av meg. Han er opptatt av hele verden, ja. Men han døde nå for deg da. Og for meg. Og for en, og for en, og en, og en, og en. Han er jo opptatt, han er jo, Gud, han er jo ekstremt opptatt at du skal bli sett. Og du skal bli løftet opp, og du skal bli ivaretatt da. Det står som dette her som Paulus skriver, at jeg vil at du, mitt barn, jeg vil at du i alle ting skal ha det godt. Og da snakker han også da om ånd og sjel og kropp. Ja, nei, men jeg kan ikke ha det, for jeg skal liksom offre meg for hele verden. Det er, jeg skjønner at vi skal ikke være selvopptatte. Men det er, som jeg sier, du må kunne gå an og ha to tanker i hodet samtidig. At vi må jo ta vare på den kroppen vi har fått, den intelligensen vi har fått, de talentene vi har fått. Vi må ta vare på om du er flink til å spille noe, du er flink til å synge, du er kanskje teatralsk, du er kunstnerisk, du er kreativ, du har administrative evner. Alt det her må jo ivaretas. Og hvis ikke du ta vare på alle de gavene og talentene og det som Gud har gitt deg, så har du jo ikke noe å gi til de andre da. Så det går an å være selvopptatt på en god måte, tenker jeg. For eksempel er at, altså, tenk på dette her med altså, hva man spiser. Kan vi være litt selvopptatte på det, og faktisk ikke liksom, spørre hele verden, men faktisk være litt opptatt av at vi spiser ting som er bra for oss, sånn at vi fungerer. Det betyr ikke at du skal bli sånn økologisk helsefrik, men
kan du si, hvis du lever livet ditt på bare spise kalde pølser og potetgull, så da er du ikke, da ivaretar du ikke deg selv. Da er du ikke selvopptatt på en god måte. Da ødelegger du den kroppen som Gud har gitt deg. Så kanskje du skal bli litt mer selvopptatt. Litt mer opptatt av at du faktisk skal kanskje finne de sidene ved deg selv som virkelig er bra, i stedet for å rakke ned på det som du ikke synes er bra. Kanskje de sidene som du synes ikke er så bra, er nettopp de sidene som andre beundrer ved deg. Kan man bli for selvopptatt? Ja, det kan man. Men det står i Bibelen, så står det at Jesus, han sier, eller ja, Gud sier at se, i begge mine hender har jeg tegnet deg. Så Jesus er opptatt av deg. Han er opptatt av hvordan du har det, hvordan du fungerer, hvordan andre ivaretar deg, og så videre. Han ser jo det at for det meste så kanskje så blir du forbigått. Så han er opptatt av deg, han. Og meg da, selvfølgelig. Jesus, han ser kanskje det at du ikke blir hørt. Eller kanskje, han ser helt sikkert. Han ser at ikke du blir hørt. Han ser at du ikke kanskje blir ivaretatt. Han ser alle disse tingene. Og når han ser det, så påpeker han igjen, vet du hva? At jeg har formet deg, og jeg har skapt deg. Og når han skapte mennesket, altså deg og meg, så sa han at det var godt. Han er så opptatt av den enkelte, så som jeg snakket om før, hvordan du er den perla som han kom ned for å redde, hans skjønnhet, hans mesterverk. Er man da selvopptatt ved å kunne si, ja, jeg er Guds mesterverk? Jeg skal si det bare, jeg føler det ikke sånn. Men det er sånn han ser på meg. Og i tillegg da, så står det at når du blir en kristen, ikke sant, så står det at vi skal komme og ta bolig i ham, altså ta bolig i mennesket. Så når jeg ble en troende, så tok ikke jeg bare imot det som en religion, jeg tok imot faktisk Fader, Sønn og Hellig Ånd og Guds rike. Det står, vet dere ikke at Guds rike er inni dere? Kanskje jeg burde være litt selvopptatt på det at, hallo, her inne så er jeg bærer av ham. Og kanskje det er på tide at siden han syntes det var greit å flytte inn i dette skrotet her sånn, så kanskje jeg kan begynne å være litt så opptatt av det at jo, faktisk han syntes, faktisk han som er hellig, valgte å flytte inn i Solfrid. Meg, Meisen. Ja, og meg. Han gjorde det. Og så i det hele tatt, og så sier Bibelen det at vet dere ikke at dere er et tempel for den hellige ånd? Å, kjære noen, er det jeg som er tempelet? Er det jeg som bærer den hellige ånd? Er ikke han hellig da? Hvis du kan begynne på en måte, hvis du ikke har, altså, dette handler vel egentlig om identitet da, og det er noe jeg er veldig opptatt av. Identitet. Og jeg kan ikke si at jeg liksom lever dette her 100%, altså. Men jeg kjenner at det er noe som trigger meg på dette her med at vet du hvem du er? I Guds øyne. Hva er viktigst? Er det hva Gud syns om deg? Eller er det hva mennesket syns om deg? Så er det egoistisk å ta en titt på seg selv og begynne å se seg selv gjennom Guds øyne? Og å speile seg da i Guds ord, og speile seg i det han ser når han ser på deg. Det er for meg sann ydmykhet. Det er jo folk rundt, ikke sant, som er, altså, de er så ydmyke at de er stolte av det. Og det er sånn, ja, nei, vet du hva, jeg er ikke noe, jeg kan ikke noe, jeg har ikke noe, og mine talenter er ikke verdt noen ting, og for meg, det er liksom, ja, det, vet du, jeg har liksom, hvis for eksempel sier, åh, du er utrolig flink til å spille, altså det er bare helt nydelig hvordan du trakterer det instrumentet. Ja, nei, men det er, ja, åh, tusen takk, og liksom, det er bare sånn, si takk da!
Det er jo Gud som har gitt deg talentet, og hvis du har gitt det talentet til Gud, og i tillegg, så har han velsignet det. Og da skal du ikke bare sånn, ja, jeg er flink. Men det er sånn, ja, liksom, ja, det går an å ta imot og si at ja, dette er et talent som jeg har fått, som jeg får lov til å bruke, og som jeg får lov å glede meg over. Og da blir det veldig mye jeg. Ja, Gud er opptatt av deg. Ja. For dere som lurer på hvorfor jeg ikke på en måte kommenterer og sier hei underveis her, så er det rett og slett fordi at jeg har trykt på et eller annet, som gjør at det akkurat nå så ser jeg ikke kommentarene. Og hva jeg har gjort for noe gærent, det vet jeg ikke. Men det betyr igjen at jeg allikevel, selv om jeg ikke kommenterer deg akkurat nå i samtid, så kommer jeg til å kommentere deg etterpå. Så vær så snill og skriv kommentar allikevel. Så skal jeg prøve å finne ut av dette her med hvorfor jeg ikke ser kommentarene. Et eller annet har jeg nå gjort. Og jeg ser jo at det er flere som er på her, og jeg ser at det er en del ansikter, for jeg får liksom øverst i ruta, så ser jeg bilder av noen av dere. Ikke dere som på en måte ikke har på vennelista, og noen av dere er her inne uten at jeg ser at dere er her, og det er helt topp. Jeg trenger ikke liksom den der masse bekreftelsen at wow, nå er hun og han på der. Men jeg snakker jo egentlig om dette her med å kanskje, det kan være sunt å være litt selvopptatt, og da, som jeg sier, jeg putter hendene rett inn i et vepsebol. Når du, det er jo et sånt, det er ganske sånn kjent greie med at de sier på flyet at jeg vet ikke om, altså hvis ikke du har flydd før, så skjønner du kanskje ikke dette konseptet, men i hvert fall så snakker de liksom disse om dette med sikkerhet på flyet da, når man skal på tur, og da i et fly så sitter man sammen med veldig mange mennesker, normalt sett, og man er på vei fra A til B. Så det er egentlig et godt bilde på den reisa vi har. Vi er sammen med andre mennesker, og vi er på vei fra A til B. Og i sikkerhetsrutinene så sier de jo en god del ting om hvor nødutganger og sånt nå er, og det er kanskje ikke så dumt faktisk egentlig når jeg tenker meg om. Når du er på reisa, ta og finne ut hvor nødutgangen er når ting blir litt for krise. Det er en fordel å faktisk vite hvor nødutgangen er når du kjenner at trøkket blir for hardt, og ting kan bli for vanskelig, og du begynner å riste rundt deg, så følg med på hvor de er igjen. Og så har du jo dette her med at hvis da lufttrykket skulle bli gærent, hvis det skulle være noe gærent, du får ikke puste, så vil det da komme ned sånne masker med luft, som kommer ned fra taket, og så viser de da, og så sier de, men ta først på din egen maske før du hjelper andre. Og det er, kan du si, man kan tenke, nei, er ikke det litt egoistisk? At det bør du ikke hjelpe alle andre, men at hvis ikke du får luft, så får jo ikke, da får du bare hjelpe akkurat kanskje den ved siden av deg, og en til. Men hvis du har tilførsel, så kan du kanskje hjelpe alle sammen, hvis det skulle være nødvendig. Fordi at du ser til at du har det som er livsnødvendig, for at du faktisk skal kunne fungere. Det er et sånt herlig ting i forhold til liksom dette med i salme 23 for eksempel, så står det at du fyller mitt beger, altså, eller mitt beger flyter over, står det, du salver mitt hode med olje, og så står det at mitt beger flyter over, og det er igjen mitt beger, sier salmisten, altså David, mitt beger, hvorfor er han så opptatt av sitt beger da? Herren er min hyrde. Jeg mangler ingenting. Det er jeg og meg og deg hele tiden. Det er liksom jeg. Og det er en sånn, altså, han er jo selvfølgelig veldig bevisst på at Gud faktisk er opptatt av han og sørger for hans behov. Og når, kan du si, hvis du lever i det, at du ser til at du lar Gud sørge for dine behov, og du tar imot i stedet for å sitte som en tigger. Du kan ikke sitte som en tigger når Gud har gitt deg alt. Så alt makter jeg i ham som gjør meg sterk. Sant? Det står at det har behaget min far å gi dere rike. Det står så mye når du leser Bibelen, så står det om dette her med at Gud er opptatt av at du personlig skal
ha det bra. Det betyr ikke Mercedes og hus på Lanzarote, altså et eller annet. Det er ikke det. Men han er opptatt av at du skal gjenspeile at du er velsignet av Gud. For at når vi har det bra, da, så stråler vi ut ifra det som vi har på innsida. Du kan tenke deg et menneske som er forelsket, for eksempel, og det gjengjeldes da. Det er en helt spesiell glans over det mennesket. Det mennesket, det skinner liksom. Det stråler, det er noe i øya, det er noe der. Når det er en forelskelse som blir for gjensvar da. Og du vet at Gud elsker oss. Og det bør gi deg et ekstra lite glimt i øyet. Det bør gi deg et ekstra lite skinn, et lite, hvis du klarer å ta imot den kjærligheten. Da. Fordi at det er sånn, ja, nei, han elsker ikke meg, for at i dag så var jeg ikke noe flink, og jeg har ikke rekke å lese Bibelen i dag, og i dag så er det liksom, nei, jeg er jo ikke sånn som de andre, jeg er ikke så, ikke sant? Hører du det? Jeg sier jeg hele tiden. Så den type måte å prate på, er veldig selvopptatthet på en negativ måte. Jeg er ikke bra nok. Jeg gjør ikke nok. Det er en sånn negativ selvopptatthet som er så skadelig for psyken, for omgivelsene. Har du lagt merke til hvis det kommer sånne folk inn i et rom, du sitter og prater og har det koselig og et eller annet, og så kommer et eller annet menneske inn som er sånn her tussig med regnskya hengende over huet. Jo, nei, og, uff, nei, jeg vet ikke, jeg har ikke noe, jeg kan ikke noe, det kommer helt sikkert å begynne å regne snart, og ja, jeg ser deg, sol, men. Altså, hva det gjør med omgivelsene, da. Og så har du det der med det at hvis alle er liksom i nede dårlig humør, og så kommer det da inn en eller annen hopp og spredt solstråler et eller annet slag, bare, livet er godt, og tjo, hei. Har du lagt merke til at noen ganger så blir vi faktisk ganske irritert hvis du er blid? Hva er det der? Hvorfor er kan si, folk som ikke har det bra, og er kanskje litt som i et dårlig humør, da, de er ikke så lett å smitte med godt humør, altså. Det er sånn, la oss bare sitte her og ha vårt eget lille pity party. Altså, pity er jo det å synes synd på seg selv, da. Jeg vil sitte her og synes synd på meg selv akkurat nå, så ikke kom der og vær så utrolig blid. Du har sikkert ikke noe godt du heller. Bare later sånn. Og så skal vi på en måte prøve å trekke folk ned i vår lille hule, da. I stedet for, det står jo noe om det at vi skal kappes om å hedre hverandre. Det står om at vi også skal kunne le med de som ler, og ja, gråte med de som gråter, da. Men hvorfor kan vi ikke på en måte ta imot Guds kjærlighet, og ta imot Guds tilgivelse, ta imot alle disse tingene for vår egen del? Det er så kjapt å tilgi noen andre. Men du, verden er vanskelig det er å tilgi seg selv for ting. Det er så kjapt å liksom forte seg og hjelpe andre. Men vi selv, hvis jeg er sånn, ja, nei, men jeg setter meg liksom bakerst i køen her, ja. Fordi at det er det mest riktige og mest ydmyke å gjøre. Jeg kan jo ikke stå først i køen, det er jo sånn. Og det står i Bibelen at du skal passe på å sette deg nederst, for da kan det hende at Gud opphøyer deg, og så videre sånn. Ja da! Og det står noe om dette med Jesus som tar på seg en tjeners skikkelse. Og det der med å bøye seg ned og løfte andre. Men altså, hvis ikke du har tatt vare på kroppen din i det hele tatt, så klarer du kanskje ikke å få bøyd deg en gang. Når du har du vondt i ryggen, så er det vanskelig å bøye seg ned og løfte opp noen andre. Du må ta vare på. Du er Guds skaperverk. Og du har lov til å se på deg selv. Og si, ja, jeg er Guds skaperverk. Jesus er faktisk opptatt av meg. Og hvis du fyller ditt eget beger, det var det jeg begynte å snakke om i sted, så datte jeg jo helt ut. Det er dette med at jødene, jeg har hørt si det, at de har denne skikken. Og det er da når de har et sånt, de har jo forskjellige sånne
sånne feiringer og sånne måltider som de har, hvor de har mye symbolikk da. Og en av symbolikkene er det at når de har da, jeg mener det er når de har påskemåltidet, så er det sånn at når far i huset skal skjenke vin, så skjenker han dette da oppi et beger, og så kan du si, altså dette begeret, det står oppi et sånt fat, og så har det altså begeret oppi der sånn. Og så tenker jeg, ja, det er jo fint, da søler vi ikke. Men så heller han og heller og heller og heller, så heller han så begeret blir helt fullt. Og når det er fullt, så fortsetter han å helle. Og det er noe der, han fortsetter, altså du fyller mitt beger så det flyter over, så han fortsetter å helle, og så renner det da over kanten og ned i fatet. Og så var det da, etter hva jeg har hørt da, så var det sånn, ja, hvorfor sløser du sånn, hvorfor heller du så det renner over? Så sier han det at, ja, det som er i begeret, det er til meg, men det som flyter over er til alle andre rundt meg. Og jeg synes det er et så godt bilde. Ja, det var jo egoistisk. Ja, men du vet at det er en god måte å være egoistisk på, tror jeg. For hvis du hele tiden lar deg fylle med det som er bra, og ta vare på ditt eget behov, da, så har du alltid overskudd til andre. Det vil alltid være noe ekstra. Det vil alltid være hvis du passer på å... Og la Gud fylle deg. Det står, bli fylt av ånden. Nå har vi akkurat kommet ut av pinse. Bli fylt av den hellige ånd til hele Guds fylde og så videre. La deg fylle opp fullstendig av glede, av fred, av takknemlighet, av alt som er bra. Og når, når det begeret ditt er fullt, så er du ikke så opptatt av at alle andre skal fylle dine behov hele tiden. Da er du ikke opptatt av at alle andre må se til og at du har det fint. Da har du alltid nok og overskudd til å gi. Og så tenker jeg, andre, og det er jo ikke sant, jeg kommer jo på så mye rart. Det er jo sånn, andre tenker, ja, nei, men du skjønner at jeg fikk aldri kommet ut i det som jeg skulle gjøre, fordi at de så meg ikke. Det var ingen som hørte meg, det var ingen som anerkjente kallet mitt, det var ingen som anerkjente mine gaver og talenter og alt mulig sånn forskjellig. Jeg skal fortelle deg en ting. Du trenger ikke anerkjennelse av mennesker. Det er veldig bra det, men den anerkjennelsen du, som virkelig gjør at du kjenner at du blir stabil, den får du av den av han som har skapt deg. Det er når Gud ser på deg, og du begynner å lese den Bibelen og se hvordan han ser på deg, Så er du ikke så opptatt av å bli anerkjent av andre mennesker. Det er utrolig herlig å få tilbakemelding fra de man har rundt seg, og det skal vi være veldig flinke på. Vi skal sløse med ekte, sanne komplimenter. Vi skal sløse med å oppmuntre andre mennesker. Vi skal sløse med å ta vare på andre mennesker. Vi skal være som Gud. Vi skal sløse skikkelig med omsorg og kjærlighet, men også på oss selv. Det er sånn. Hvor lenge er det siden du satte deg ned med god balje med varmt vann og satt deg med fotbad og koset deg og leste en god bok? Har ikke tid, sier du. Ja, men det tar ikke så lang tid. Hvor lenge er det siden du tok vare på deg selv, kanskje liksom, sørget for liksom, å bruke litt ekstra tid på å lage deg noe godt til, som du kunne kose deg med å spise og ha det fint? Hvor lenge er det siden du brukte samme omsorg på deg selv som du gir til andre? Kan jeg det? Ja, det kan du. Du er like mye verdt som de andre. Det er du. Og da tenker jeg, igjen så er det sånn, ja, det er to spor her. Jeg kan ikke være så selvopptatt, ikke sant? Jeg husker det sånn, før jeg ble en kristen da, så husker jeg vi sa, det var sånn, på folkemunnet hos oss da, så var det sånn, vi sa liksom det at det var pinsevennene vi snakket om da, men egentlig så, ja, kristne i det hele, var sånn, nei, de kan ikke svømme, de. Hvorfor de ikke kan svømme? Jo, fordi at de gjør liksom bare sånn, de skal ha og ha og ha og ha. Det var liksom måten vi omtalte de kristne på. De skulle bare ha, de. De var jo selvopptatte, de skulle bare ha og ha. Og tenk å ha, altså, ja, på en måte,
så hade vi väl rätt. Men uttrycket var det att de skulle bara ha ting, de skulle bara liksom de skulle pynte på fasaden, de skulle liksom vara så präktig. De hade inte tid till oss andra människor. De hade inte tid att stoppa upp för den som var i gata. De hade inte tid till att ta vara på för de skulle liksom bara ha och de skulle liksom bara pussa på glorien som jag kallar. Så som jag säger detta här man tänker alla vägar men hvis ikke du begynner att ta vare på dig själv, din andliga hälsa, din mentala hälsa och din fysiska hälsa så har ikke du kapacitet att ta vare på någon. Vi har ett samhälle som är så mycket utbrändhet, så mycket av ME, så mycket av människor som också kristna människor som faktiskt fordi alla menar att de bara ska vara upptatt att ta vare på alla andra, så bränner de sig ut fullständigt. De sätter sig själva i tredje, fjärde, femte, tionde, tolfte räcke, alla andres behov framför sina egna. Jag tänker så på möter i förbön. Nej, vet du vad, jag sitter här är det säkert andra som tränger det mer än mig. Nej, det är ingen andra som tränger det mer än dig. Det är inte det. Du står alltså Gud ser dig och Gud önskar att beröra dig och möta dig. Så varför i all världens land ska du vara sån beskeden? Att du liksom, ja, nej, vet du vad, det är säkert andra som tränger det. Har du hört sån spröjt? Du tränger, för hvis du får ett möte med Gud, hvis du får ett möte och du får omsorg i förbön och så vidare, så har du så mycket mer att ge till de som är runt dig. Då går du inte tom och blir inte utslitt på samma måten. Så se till att vara, andlig grådig. Se till att vara påpasslig på att ta vare på det som Gud har gitt dig. Ja, alltså, har du ett smil? Ja, bruk det. Vet du, det aktiviserar så mycket i hodet och i ansiktet och allt möjligt att det frigör ett eller annat grejer i kroppen när smilemusklerna kommer på plats. Jag har inte något smile för det. Ja, men så finn något smile för det. Jag hade en tid som jag var väldigt upptatt av för jag hade en sån jag turte inte att le högt för att jag blev mobbad för det. Jag blev mobbad för latteren min, så jag turte inte att le högt. Så ergo så jag var liksom alltid liksom ja. Men jag lo aldrig högt för att jag var så självbevisst och självupptatt och jag tänkte åh vad tänker de hvis jag liksom och jag var liksom där du fel självupptatt, ikke sant? Jag var sån att tänk om de ler av mig, tänk om de pekar och liksom för det var så sårande och så vondt då den gången som det var egentligen var ett människa egentligen då seriöst egentligen var ett människa som påpekte eller som haha har du hör och som Solfrid ler och då hörte de andra runt och så var det liksom och då efter det så turte jag att le högt. Och då blir du sån då blir du självbevisst för att någon har kommenterat någonting så blir du självupptatt på fel måte. Nej, jag tör inte att le för tänk om. Och så brukte man att Gud brukar långa tid. Han har ju gett mig latter. Han har ju gett mig det. Alltså och det och le av ting det gör nog på insidan, det frigör ting, det gör att du frigör stress, du frigör ting som alltså avfallsstoffer i kroppen och en massa olika grejer. Den är ju gitt oss av Gud, uansett hur han hörs ut. Så kan du se si, efter att jag blev frälst så var det liksom jag var fri, men jag törte inte att släppa mig lös på det området där i det hela tatt. Och jag hörte andra le, sant? Och jag var ju skeptisk och sjalu och jag vet inte vad jag var för något i det hela tatt. Jag hade väl inte de rätta tankarna på insidan. Och plötsligt en dag så kom Gud och rätt och sätt kilte mig skickligt. Så jag började ju le så högt och jag tänkte nej, jag vill inte le. Jag vill inte. Men poängen var det att när jag äntligen började att le så var det ju ingen som pekte finger. Och jag uppdagade det är ju inte något gärnt med min latter. Det är inte något gärnt. Men den självbevisstheten som gjorde att jag höll dessa tinga tillbaka gjorde ju att jag nektade ju kroppen min de normala naturliga funktionerna. Att man faktiskt, Bibeln snackar om att Gud han ler av de kommande dagar. Och det står om den gode hustru som det står in i sista kapitlet i ordspråkene. Så står det liksom att hon ler emot de kommande dagar.
Og jeg kunne jo da plutselig ikke le, fordi at jeg var selvopptatt. Nok til at jeg tenkte, å, tenk hva de andre tenker om meg, når de hører hvor merkelig min latter er. Og så oppdaget jeg jo det at det var egentlig en løgn som hadde satt seg fast. Det var ikke noe gærent med latteren min. Og da passet jeg på å ha egenpleie etterpå. Da hadde jeg egenpleie, fordi at jeg fant ut det at, vet du hva, jeg har glemt hvordan det er å le. Og le med hele seg, le ifra tåspissene og opp. Le helt til så magen jogger på innsida, altså musklene. Altså, dette her må le skikkelig. Så da hadde jeg sånn der, en periode hvor jeg rett og slett jeg fant ting som jeg syntes var morsomt. For å rett og slett, fordi at jeg syntes det var så deilig å le. Så jeg fant, det er jo ikke så lett å finne morsomme ting på nett og sånt. Jeg ler ikke av alt, men jeg synes ikke alt er like morsomt. Men egenpleien min, min egoisme, den gjorde at jeg fant ting som jeg syntes var fine å le av. Altså, jeg så på filmer som trigget lattermusklene. Jeg måtte rett og slett lære meg til at det var greit å le. Og det synes jo du kanskje er en merkelig greie, men jeg bare kjente jeg hadde lyst til å dele det med deg. Jeg måtte trene meg på å le. Jeg har vært nødt til å trene meg på å gråte også. Jeg har vært nødt til å trene meg på at det faktisk er greit å ha følelser. Det er greit å være lei seg, det er greit å være glad, det er greit å være og ha et uttrykk. Det er greit å være deg, og det er greit å være meg. Nå har jeg pratet lenge. Meg, meisen og meg. Ja, det er meningen at du skal være opptatt av de som er rundt deg. Men hvis ikke du begynner å se på deg selv og ta vare på deg selv til ånd og til sjel og til kropp, sinnet ditt, hva putter du inn der? Hva er det du fyller sinnet ditt med før du legger deg? Hva er det du, nå for tiden for eksempel? Alle disse nyhetene, alle nyheter, det er jo så mye greit. Er det det du putter inn i hodet ditt hele tiden? Drap her og drap der, og intriger, og for eksempel konspirasjonsteorier. Kjære vene, har du lagt merke til frukten av det, altså resultatet av det? Hva det gjør med mennesker? Alle disse konspirasjonsteoriene, når du fyller deg med det, og du driver med sånn feilsøking overalt, når det er det du putter inn i sinnet ditt, så blir du altså så sur og så gretten og så mannevond og så vanskelig å ha med å gjøre. De er så aggressive, de folka. Enkelte som fyller seg med alt for mye politikk, som er sånn politikk mot alt, de er jo så hissige. Du kan merke det at folk ikke fyller seg med de bra tingene. Jeg tenker, se i begge mine hender har jeg tegnet deg, sier Jesus. Jesus, han løfter hendene, og han er i forbønn for oss. Og når han gjør det, så er det faktisk ditt navn, det er ditt ansikt han ser. Det er deg han døde for. Det er deg han sier at jeg er Herren din lege. Det er deg, og kanskje det er på tide at du tar vare på deg, slik at du kan ta vare på alle de andre. Husk på å ta på deg maska di først, så du kan hjelpe alle de andre på reisa hjem til Jesus. Vi skal dit en dag, men frem til da så må vi ikke slite ut tempelet. Vi må ikke slite ut kroppen vår, vi må ikke slite oss ut på en sånn måte som blir negativ. Og ja, vi skal få kraft i det når Helligånden kommer over oss. Men jeg har hørt om de som virkelig har løpt sterkt med Gud, som døde alt for tidlig siste, fordi at de tok ikke vare på kroppen sin. Jeg tenker, ja, jeg håper jeg kan dø såkalt med støvlene på, i tjeneste, i kall, i full gass. Måten jeg tar vare på meg selv på er å være i elva, være i flyten, være i det som Gud gjør. Sitte hjemme stille og lakke negler og lese kjærlighetsromaner. Blir jeg bare rett og slett syk av? Men gjør det som du kjenner at du skal gjøre for å ta vare på din helse. Sånn at du er klar for når denne Når dette som Gud har snakket om dette som skal skje fremover, kommer til å treffe vår verden, når denne såkalte vekkelsen bryter løs, og dette blir kaotisk, da håper jeg at du har lagret
bare fylt opp både lagrene dine og reservelagrene dine, sånn at du er full av kraft og energi og full av alt det du trenger, så ikke du blir utslitt i første runde, men at du faktisk har overskudd videre, sånn at du kan være med å brette opp armene og være med virkelig og utgjøre en forskjell i den tida som vi går inn i, hvor Guds herlighet skal overstrømme hele kloden. Jeg tror endetidsforkynnelse er at i de siste dager skal Gud utgyde av sin ånd over alt kjød, og da vil det skje ekstremt masse vidunderlige ting, tegn, under, mirakler, alt det her. Og vil du være med, så står det bli fylt av ånden. Sørg for å ha såkalt, for deg som er intern, olje på lampa. Ikke bare olje, litt olje, men sørg for å ha fyr på, og sørg for å ha nok ekstra olje. La reservelagrene dine være fulle, sånn at du er klar for å være med på det som Gud gjør fremover. Så vær litt egoistisk. Ta vare på deg. Ta vare på det du har. Det er min hilsen på denne onsdags formiddagen. Så vil du være med, så heng på. Jeg har allerede, det er merkelig, jeg skal liksom egentlig holde meg til en halvtime, men det blir altså fort drar over 40 minutter. Nå skal jeg avslutte, og så skal jeg inn og se på kommentarer. Jeg håper det er noen kommentarer og noen hilsninger fra dere, for jeg synes det er så koselig å sitte og lese dem etterpå. Det er liksom premien min, tenker jeg. Det er liksom godteri mitt etter at jeg har delt det jeg har. Det blir streaming på søndag. Det blir det. Bare følg med på plakaten når det blir. Jeg regner med det at jeg fortsetter å holde meg til det klokkeslettet klokka 3. Fordi at da vet jeg at hvis jeg skal preke før eller etter, så har jeg liksom muligheten. Så, men da ønsker jeg deg en utrolig, utrolig, utrolig velsignet dag. Må du ta vare på helsa di. Må du ta vare på sinnet ditt og tankene dine. Og så må du ta vare på kroppen din. Skjem deg bort litt i dag, eller så fort du har muligheten. Så bruk litt tid fordi det er en reklame, fordi du fortjener det. Jesus mener i hvert fall at du er god nok. Han døde for deg. Han elsker deg. Og han har lyst til at du skal ha det veldig bra. Ok, da trykker jeg på knappen, og så ses vi veldig plutselig. Love you! Ha det!